Dette havvind, utviklingen i Europa. Og når jeg sier Europa, så det fordi, selv om det står i Europa, men Europa utgjør ca. 90% av verdens globale marked for havvindinstallasjoner. Som dere ser her, så var det en peak i 2015, og det på grunn av at i 2014 ble bygget mye som ikke ble koblet til før i 2015. Så det en helt sånn spesiell liten technicality. Men uansett, så vil, hvis man jevner ut dette, så vil veksten være ganske kraftig. Og det forventet også vekst fremover i disse landene. Dette de landene det bygges i. Storbritannia, blant annet så kjenner vi også Statoil, et lite norsk selskap som bygger havvind i Storbritannia først og fremst. De har nå også fått en andel i et anlegg i Tyskland, som de bygger sammen med tyske E.ON. De har ikke vært til stede i Danmark, selv om de nok gjerne skulle vært det, og de har heller ikke vært til stede i Nederland. I Nederland så ser vi bedrifter som Shell, som nå engasjerer seg innenfor dette feltet. Altså store, andre store internasjonale oljeselskaper som aktivt engasjert. De neste årene så vil også dette være hovedtyngden av utbyggingene være i disse landene. Storbritannia, Tyskland, ikke så mye Danmark, men litt mer enn Nederland, og så kommer Frankrike sannsynligvis i tillegg. Dette veksten vi forventer, ca. 16% over noen år. Dette Make Consulting som var med å lage den rapporten som jeg viste til å begynne med her. Noen sier 20%, noen sier 15%, så det ligger et sted mellom 15% og 20%, tror vi, over de neste 5 årene. Og mye av det kommer i disse landene som jeg nevnte i sted. I tillegg så kommer det mye i Kina. Den grønne på toppen her Kina. Nord-Amerika ser vi ikke enda. Den kommer nok i 2021 og utover. Og hvis det vi ser globalt nå at Kina tar mye av markedet og mye oppmerksomhet, i tillegg til Taiwan som har vært veldig tidlig ute, og Korea som gjør en del, og Japan som gjør en del på flytende vind, som vi skal diskutere senere, så kommer USA, og på tross av Trump, så tror vi også at USA vil fortsette å komme, sånn at Statoils nylig investering på $42 millioner, tror jeg det var, i et felt utenfor New York, som de nå skal bygge ut de neste 4-5 årene, det tror vi kan være en spennende investering for Statoil. Men som vi ser... Ja, da gikk jeg litt kjapt frem her. Det er veldig bra, for jeg har veldig mange slides. Det vi ser i dette markedet at når vi snakker om vekst, så snakker vi stort sett om vekst innenfor investeringer og installasjon av nye vindmøller eller vindparker, om du vil. Det som interessant for norske leverandører også dette markedet som kalles OPEX, eller OPEX, altså driftskostnader og maintenance. Det nok et område vi kjenner godt fra offshore og maritim virksomhet i Norge, og vi ser at en del av de bedriftene som har engasjert seg innenfor dette feltet fra Norge, de engasjerer seg innenfor drift og vedlikehold, og der har vi mye kompetanse. Nå det sånn at dette en ganske tidlig industri. Som dere ser her, denne lille blå på tampen som dere bare så vidt kan se, det offshore. Dette i grønne her, det onshore vind, og den svarte, det sol. Så hvis vi får samme utviklingen her, så vil det se omtrent sånn ut. Det vet vi ikke enda. Men vi tror at det kommer til å skje i større eller mindre grad. Og når vi får flytende vind i tillegg til den bunnfaste vinden som vi setter opp i dag til havs, så vil nok også det akselerere ganske betydelig, og man vil få en akselererende kurve som ser omtrent ut som de andre, tror vi. Dette aktørene, jeg nevnte Statoil, de vises faktisk ikke på dette bildet her. De burde kanskje vært med en sånn 2% her nede. Ellers så det Dong, danskene. Og når det gjelder denne industrien, så jo danskene som nordmennene. Og hvorfor sier det? Fordi nordmennene, når vi tenker olje og gass offshore, så nordmennene internasjonalt sett på som guruene. I denne bransjen så det danskene. Så her det danskene som har tatt posisjonen. Og i tillegg så nederlenderne i ferd med å ta den posisjonen som vi kanskje tenkte at vi burde hatt innenfor den maritime delen av havvind. For vi produserer ingen turbiner i Norge. Danskene produserer masse turbiner. Alle havvindturbiner blir produsert i Danmark. Og alle shippinger foregår fra Danmark, og mesteparten av installasjonen pluss alle menneskene kommer fra Danmark. Selv om Storbritannia sier at de skal bygge 70 000 arbeidsplasser innenfor havvind,
så veldig mange av de per i dag egentlig dansker. Det liker de ikke godt, men allikevel så de nødt til å gjøre det på den måten, for det der kompetansen ligger. Og når vi sier Vattenfall, så det sånn at Vattenfall med sitt hovedkontor for offshore vind, det ligger i Hamburg, det ligger ikke i Sverige. Og E.ON, som en annen tysk aktør, har også sitt hovedkontor for offshore vind, ikke i Hamburg, ja litt i Hamburg, men også i Düsseldorf. Energy også et tysk selskap, RWE, som dere kanskje kjenner til, som en stor tysk kraftprodusent. Det samme gjelder for så vidt E.ON. Og så det andre her, og der ligger vel Statoil forløpig. De kommer til å komme opp her med en 300-400 megawatt nå den nærmeste fremtiden. Dette kostnadene innenfor havvind. Hvor mye tid har jeg nå? Nå snakker jeg enda fortere. Dette turbinkostnaden, cirka en tredjedel, eller 26% som det står her. Dette balance of plant, altså 19%, og så installation and commissioning. Og så dette, denne lilla biten her, det drift og vedlikehold. Altså, turbiner har vi ingenting av fra Norge. Vi har en produsent av sånne skruer som ligger på Dokka, som heter Dokka Fasner, som eid av danske Vestas. Hvis du går inn på Siemens-fabrikken som produserer alle havvindturbinene i Danmark, så det Dokka Fasners kasser over hele gulvet, og det fordi det sånne skruer som de leverer. Men ellers det veldig lite norsk innhold i den turbinen. Balance of plant, her det understel, substations, altså elektrostasjoner og kabler. Og her det kabelinstallering og fundamentinstallering. Her har vi en del å gjøre. Og her på driftssiden har vi en del å gjøre, og kan nok også få mye mer å gjøre. Her alt det som heter drift av offshore-installasjoner, som vi har mye greie på i Norge, det kommer inn her. Vi vet jo det at Kongsberg-gruppen blant annet, de i ferd med å lage condition monitoring systems og andre systemer for drift av denne type havvindparker. Og her nede så har du Deep Ocean blant annet, som lager, som legger kabler. Du har Nexans fra Norge. Du har Draka Prysmien, som har laget en svær ny fabrikk i Drammen for en 3-4 år tilbake, bare på grunn av de kablene de nå leverer til offshore vind utenfor Norge. I tillegg så har du Balance of Plant. Substations har vi hatt noen leveranser fra Norge som har vært både vellykket og ikke så vellykket. Kostnadene, alle snakker om at havvind dyrt, og det det for så vidt. Men det vi har sett at det kommet ned med 30-40% i løpet av de siste par årene. Dette spennende, om du vil. Og her ser du de andre teknologiene innenfor både litt mer fossile brennstoff. Og her snakker vi om kraftproduksjon. Vi snakker jo ikke om drivstoff, vi snakker om kraftproduksjon. Derfor så gass det vi sammenligner med. Og det som interessant at gass CCS, altså Combined Cycle Gas Turbines, de har en kostnad per i dag, i Europa i hvert fall, som ligger innenfor samme rammene som vi ser på offshore vind. Og de siste prosjektene vi har sett i Nederland blant annet, de ligger helt her nede i forhold til kostnadsnivået. For et par år siden så lå de helt her oppe. Så dette har gått utrolig fort, og det har med størrelsen på turbinen å gjøre, det har med lavere stålpriser å gjøre, det har med dagrater som lavere på maritim side fordi man ikke produserer så mye, eller pumper så mye olje og gass i Nordsjøen lenger, eller lager så mye nye hull, om du vil. Og det har med mer erfaring å gjøre. Så her erfaringskurven, den ganske bratt, som gjør at kostnadene kommer ganske raskt ned. Fremdeles dette markedet knøtt lite, da. Hvis du ser her nede, dette fornybar energi, står det her, hvorav i Norge så utgjør cirka halvparten av det offshore vind, altså leveranser til offshore vind utenfor Norge. Dette olje- og gassindustri, de ligger vel her nede stedet over, jeg tror. Men som dere ser av dette bildet, så det ganske mye man kan gjøre med olje- og gassleverandørkompetanse innenfor offshore vind. Og det vi har sett nå etter at vi har fusjonert disse to enhetene, eller organisasjonene våre, det at veldig mange, og overraskende for meg faktisk, av de som var tidligere medlemmer hos Bare Innsokk, nå medlemmer hos oss felles, de har en interesse for havvind også. For så vidt også for en del andre teknologier innenfor fornybarsiden, men det overraskende mye interesse, og det har jo litt med omstilling å gjøre. For 3 år siden så mistet vi medlemmer fordi de ble kjøpt opp av olje- og gassleverandører som kastet ut offshore vindteknologien, og så kjørte de alle ingeniørene inn i olje- og gass igjen. Så nå ser vi det omvendt. Nå ser vi at det omstilling tilbake til offshore vind.
Og det synes vi morsomt. Her en del områder som vi har sett på som spesielt interessante. Dette en rådgiver som heter BVG Associates, som vi snart får besøk av i Norge, skal kjøre en sånn roadtrip over hele kysten. Så der må dere komme og høre på og delta, for der skal vi ha workshops i forhold til hvordan kan norsk olje- og gassleverandørindustri engasjere seg innenfor dette feltet. Det samme eksersisen har disse gutta gjort i Skottland. Skottland har 10 mann som meg som ikke gjør annet enn å reise rundt i verden og fortelle om hvor flinke de i Skottland, spesielt innenfor flytende havvind. Og vet dere hvor den flytende havvinden kommer fra? Jo, den kommer faktisk fra Norge. Men de skryter han som skotsk. Så når jeg kommer til Nederland og hører at alle britene løper rundt og forteller om hvor fantastisk flinke de på flytende havvind, så tenker jeg i mitt stille sinne at det var synd, fordi det Hywind som Statoil eier, som de nå bygger i Skottland. Når det gjelder leverandører fra Norge generelt, så det veldig mye innenfor kabelsiden, og veldig mye av leggingen innenfor kabelsiden. Det mye på turbininstallasjonssiden, og dette stort sett Fred Olsen. Han har vært tidlig ute. Han kjøpte bestilte to fartøy på spekulasjon for 7-8 år siden. Hadde ingen oppdrag, visste ikke hvordan dette markedet kom til å se ut, ante ikke hva slags spekk han måtte ha på det fartøyet, og han gjorde det. Og han har tatt nå 9% av markedet hittil, og regner med 20% de neste 4-5 årene. Dette noen av fartøyene som lages i Norge for drift og vedlikehold. Dette Fred Olsens fartøy, som en jackup, som de heiser disse turbinene opp på toppen når de setter dem opp, for de som ikke kjenner til det. Dette litt nyere fartøy for drift og vedlikehold, som mer som 24-7 med ny teknologi. Dette et norsk teknologi som basert på olje- og gasskunnskap i forhold til bølgebalansert tilgang til møllene, som veldig viktig, fordi du må komme til når det 3 meters bølgehøyde også. De har tatt hele markedet for akkurat den biten der, og så leverer de sammen med Havyard, Ulstein, Fjellstrand, Ulstein, Havyard, og her en del andre norske verft som leverer disse: Fjellstrand, Umo, Mandal, Måle, Grovfjord og så videre. Så her det mange aktører, og nå jeg straks ferdig. Ja, nå vil den ikke mer. Her det vi skal gjøre for norsk industri i løpet av 2017, bare for å avslutte med det. Vi tar med oss industrien ut og møter kunder. Det litt av den jobben vi gjør. Og da reiser vi, nå får vi først, og så informerer vi Norge om hva som skjer innenfor dette markedet. Og nå får vi først besøk av denne konsulenten, og da skal vi til Stavanger, Haugesund, Bergen, Ålesund, Kristiansand og Oslo. Trondheim har vi ikke rukket. Og fortelle om hvordan norsk olje- og gassleverandørindustri kan engasjere seg i denne industrien, og på hvilke områder det mest naturlig å gjøre det. Og så får hver og enkelt se hva slags produkter og teknologi de har. Men i hvert fall så tror vi det ganske interessant å se nærmere på. Og så skal vi til Frankrike hvert øyeblikk. Dette flytende, det verdens største flytende offshore vindkonferanse. Og den nest største flytende offshore vindkonferansen, gjett hvor den var for 3 uker siden? Den var i Oslo. Der hadde vi 150 mennesker fra norsk leverandørindustri, og vi hadde alle aktørene, mange av de største aktørene for flytende offshore vind internasjonalt, for å fortelle om hva som skjer innenfor det feltet. Og det skjer ganske mye, det kan vi komme tilbake til senere. Ellers så det en del andre ting i Tyskland, så vil jeg undersøke den i London, for her det litt sånn, de som har lyst til å være med på en norsk paviljong i London, de må melde seg på nå, til meg eller til Innovasjon Norge, som et eller annet sted. Ivar, hvor du? Der. Det var vel egentlig det. Takk for meg. Men det var ikke lite. Du må ikke gå riktig enda, Jon, for jeg har bare et spørsmål til det. Jeg synes den plansjen med alle de detaljene fra oljenæringen, der man kan dra nytte av kompetansen inn i offshore vind, den var veldig oppløftende, synes jeg. Så mitt spørsmål er jo, det jo to stortingspolitikere her i dag. Hvordan kan Stortinget og folkevalgte legge til rette for at man skal kunne få litt mer fart på dette, Jon? Nei, det klart at all hjelp hjelper, og vi en hjelper i forhold til, og vi jo også betalt halvveis av myndighetene, for å si det sånn, sa jeg kanskje ikke til å begynne med her. Så vi hjelper jo norsk industri å bygge arbeidsplasser i Norge, altså verdiskaping i Norge basert på det som skjer utenfor Norge. Det klart at alle disse teknologileverandørene og servicemenneskene som har kompetanse fra et annet felt, de trenger å teste det innenfor dette nye feltet. Og ingen av disse, Dong og de andre, kjøper noen ting før det testet grundig. Det mindre marginer på offshore vind enn det i olje og gass, ergo så kjøper de ingenting før det testet godt.
Og det å gå fra en teknologisk innovasjon til standardisering, som disse gutta kanskje mer opptatt av faktisk. Det dyrt. Det dyrt, og det trenger man også teste litt, kanskje innenfor rammen av de som snakker norsk, eller de man kjenner bedre, gjør det litt lettere. Så det altså da budskapet til våre stortingsrepresentanter her i dag, men takk skal du ha, Jon.